Hvern anda du hevur, tengist fullt og heilt. Hver lærer du lærer. Og den lærer du lærer, altså God og om bibelske sannløkene. Det den andlige huset, eller andlige realiteten du hever undan det. Annakor sannur eller falskur. Det grunnleggjande ting ikke i ordan? Om frelsena, om hver god og om frelsena, ja, hvordan hon at det fullgjørst, at det av nøye vi trygg. Gjerningar spela bare tan løyklod at som frelstur så har god lagt gjerningar til røyar som du tar liv i etan av. Som du tar først løn for, men det er bare frukter, rettvises frukter som du bæst. Og hvis du ikke honker rett sammen, og hvis du ikke sørst god rett, så som Bibelen bår han, så hever du ikke sannløkans anda. Sannløkans ande, han honker sammen ved sannløkan om. Tog øydran sannløkans ande. Og i kontrast ved han, så det lignar anden. Lignar anden. The spirit of truth and the spirit of error. Vilfæringar anden, ha? Det fer av til 1. Johannes. Boja mer. Atle jeg slanka mer, men ta løys til det. Fyrst Johannes 4. Vid av gode, han og kjenner god høyrer okkon, han som ikkje av gode høyrer ikkje okkon. Apostlene lærer. Bibelen lærer. Ta sånn og lærerne. Mormoner utanfyr. Jehova vittner utanfyr. Til Jesus ikkje en angel. Han herre herligane. Herligene jo til herligene tar herskærane av anglene, men han herre torra. Han herren, og han ivedøymen. Han gjør dem ordrar. Han herre herligane. Og han ikkje erkeangel Mikael. Og til herren skal stå nere av himne vi høvesangelsens Fyrra Thessalonika brev. Fyra. Ja, det sier vi til 4:16. Til sjálvur Herren skal stå nere av himne vi under råpe. Vi høves angelsins rødt. Og vi lurer Guds. Høvesangelen lever sånne rødt. Det han som åpner munnen og gjør et ljøv, og lurer Guds skal ljøve. Men ta styr Herren nyer. Herren ikke den angelen som har lært. Det så aufætligt. Du måst grundig sette deg inn og hver god og hava rått og mynd av honom, og kjenne han og elske han, og fylke honom. Vita. Til sørste 20-30 årene har vi det vært en nyrgradering av tøytningen av godslære og doktrinen.
Ikke farlig, ikke tå som dempa det her, vi skulle, man har gjort øynløygan så stauran. Vi skulle nu har det tiltaker, vi kunne så kunne sita saman her, ikke tå som at her, bare smil så nek som møvligt, og tå så øyla mjukt, og lette kun sinja nek, og bare tå som det, og alt det her, at det kjenner det her. Så når man skikva sannløygan borstur, og man søker ta, og man færger ta en falskan øynløyga. Man færger ta en øynløyga mittlen sannløygans anda, som vust ta kanskje angstene utvikla mitt, og så vust som sannløygans folk her, men det er også fullt av falslæro. Jesus only. JDS, Jesus died spiritually. Tja heigen patjenum. Prosperity pimpar. Health and wealth kloddar. Og alt det versliga patje du varst da. Hjärsta fullt av gradighet. Penga alskje. Og alt det, nu skal det alt spenna saman. Og hva han sanna rata læran vær, det har man lengst gjerne glömt. Det er alt blivit så grunt og uflatist. Og nu søker man øynløyga at det skal alt kunne være saman og helst bare altså leta kun stående under John Bibelskola og leta kun hava kalvinister, Åsas lærere, once saved, always saved. Leta kun øysni hava omkrar troarørslumenn, saman vi ødlensen her, og omkran lutherskan frukyrkjo sinna jan prest, ganske øysene, så hever man en viftu av ødlun. Og så spyr man folk hva møyna dit. Ja, de fleste møyna hetta, men så møyna hatta, og blablabla. Det er ikke her vi sagt at tryggvande folk som bare er badnadøpt og stand og tog ikke kunne være frelst. Vi kunne hava måner og avskåan om døp, vi kunne hava måner og avskåan om når borstrikken verur, og vi kunne hava måner og avskåan om skap gjerrarinnar. Og andre slik ting, men hver god er han en tru øynt, eller er han øyn personer. Her er en vesentlig bonus, tar vi tås om hver god er, og om vi tås om en skaptan Jesus, som ikke er avgjør, men som at fægeren er avgjør, men han skapte sin son øynafyr i tøyene. Og alt det tvattelig her, sarst du. Hatta vilde kyrkjan og i søveligere tøy, opptjøkken tøyene, ikke virkjenna. Det var oppgjør om at her man kvettes lukte av, man tog det så alvorlige, da det var oppe, men nu skal alt så just borste fra. Er det av Guds anda? Eller er det enda til å gjøre vittløyingen? Hvor øydes heile andens sannløygans ande? Sier det der snakka? Sannløygans ande. Her av kjenner de sannløygans anda. Han høyrer apostlarna læru og tar vår atler øynir. Paulus fikk så åpenbæra gledebådskapen av Jesus sjálvun ut i Arabio i 3 år. Han først nyan til Jerusalem og leie framfor tar eldstu her den gledebådskap som han prætika i. Og tar gav honom høgre hånd samfellags. Høgre samfellagshånd. Det vil si at tar valsigna hånd til å være ut til høytingarna han prætika. Det gjør han så. Han prætika så partvus øst mitt jødanar. Men han gjør det høytinga apostol. Og det vil si at tar var øynir. Tar visst du hvor Jesus var. Og tar visst du om tru i øyndina. Altså, tar nevna fægeren. Paulus endar 7. Korintbrev vi a sia,
Nøye Herrens Jesu Krist, og kærløyge Guds, og samfella halga andans, vere vittikun öllun. Herren Jesus Krist, og kærløyge Guds, og samfella halga andans, vere vittikun öllun. Han nevner det trutjar her. Og så spottar sommer at God ikke trutjer. Og det kunne ikke sutja til at du halda til at så lærer du, så du trutja godar, så lærer du flor godar roi. Nei. Altså, slik folk har en annan anda i seg. T.D. Jackass har en annan anda i seg. Han som det annars kallar for T.D. Jakes, jeg kallar han for T.D. Jackass. Har en annan anda i seg. Og alle tar klottan som lærer til her. Øysni han sjåver. Ja, navnet kommer til meg på en nå. Nå, som jeg begynner ved å si, læran... Hvordan ofta skal man si det her? Om doktrinuna. Fyrir Timotheus 8:3. Ans og bønner til at være enn i Efesus, ta jeg før inn i Makedonio, så at du kundest avlegge summun at tar fra lære onka æra doktrino. Avlegge summun at tar onka æra doktrino skulle fra lære. Ikke rønna snøyge inn æra lærer. Tar hødd og langt og lært. Timotheus kjente og lærte høldar lærerne, alla lærerne. The body of doctrine, som man sier enskund. Ta samla av kristne lærerne. Det alt lært, og man skal ikke komme av inn i nudjon. Alt dette snakker tar snakker om tar brøyta or giants til Nephilim. Og Nephilim, ja, men det er hebraiska, og man vet ikke, og bla bla bla, og det stender bare, there were giants in the earth in those days. Og det var det Østen 17. In those days. Og så skal det være til at ønglar skulle ha haft perast ved konen. Jeg tykker ikke tog. Jeg tykker ikke tog. At det skulle være grunn til at det var risar. Nei. Og så gjør man så redan nekv urtøy. Og det ble til en evig spekulasjon til vårt. Og så gjør man det til at det var tøy at God måtte øye deg. Det var tøy at søye tja armen var i en parti av mannkinnen. Og ta Jesus kallar farserarna for Satans bøten, og til det var djevelen til feir, så var det tog at har var av tog avkommen som Kain var av. Og til en gammel gnostisk lærer, gnostisk fast lærer, gnostikeren sa det til at Eva hei samlevet vi armen, og at hon sånn fikk som bøten vi armen. Nei. Nei. Det tykker vi all døylig ikke. Ikke til å si. Genesis 6:4, det var risar av hjørne i tøym døven, og òsni etter det, ta i sine gods kom inn til mannadøtrene. Og der fødde tøym bøten.
Tar som og gjørdes mektige menn som var i forum, navnfremsmenn, sinner gods. Adam var jo sonur gods. Og tar var større, tar var alle mektige. Alt folk i Arjen Sintafløna var risar. Og lengt at han var til, var det risar, det begynner ikke å minka for kanskje at han var til. Arjen Sintafløna, det var 4 og 5 meter høy. Du har funnet fullt av bøynagrinden, av risen. Her høtter nek større. Du har en legg, og han kommer, altså et nyere leggabøyn, kommer opp til halsen av en mann, av en vanlig mann. Så så stendte pointet at han var, og god så at vanska mannsins var mykjela gjør. Så her flyter man syndena og syndafallet til at det skal være nekka som er genetisk, og så halda faktisk at det flyter skildena fra tøymen personliga til at det er nekka som det ikke kunne gjøre nekka vi. Etla man vera av avkomme Kains, eller Abels, du vet det, og alt det. Og så lærer der til at ta i god bei at han skulle drepe av seg tjauver til at tar genetisk var spilter. Nei. Det var sera syndafullt folkeslet, det var ikke annet til. Så at Bibelen der lærer om syndafallet og om den fyrre Adam og så den 17. Adam som opprattet i syndafallet. Og man skal ikke fære dum nekka vi nekka ekstra bibelskere bøk. Enoks bøk eller nekka anna. Og gjøre negg på seg ur øyne setning og si at og brunalige år kan innebære hatta og sånn at fenga nekka som i middelinjen og gjøre det til en større lærer og så ivesutja til bibelske lærerne. Så kommer det inn i Nye Testamentet, så det syndafallet, og hvordan det hendte akkurat først og foreldre synda, og synden kom inn i alle mann at tannvegen. Og lukka som var syndar under den fyrre Adam, så sånn har god nå gjort sånn at vi må komme inn i en 17. Adam for å være endrøst, og alt det. Ja, men så til læreren. Så til læreren, og for å gjøre nekk på noen øren til en vittløying. Så alt dette her vi L.A. Marzulli, og alt det tvattelig her, alt dette her nøytommans bøkene her, som kommer ut siste 20 årene om at det her, det alt en vittløying. Det fremmer ikke. Man skal halda seg til just til lærerne som Bibelen lærer, og lære til som hon oppleter og grundgjøver, og lærer og kastar ljus iver og dekkar, det skal to dekka som en årsens tjenare. Ikke røyne spille iver klauker og brodere og finne på og fantasere og sånt. Ta tjenn du skode. Ta lærer du lærer. Man skal alltid være væren for slukken ting som at det er. Og King James only lærer det ikke en slukk lærer. God har sagt at han for å varve ut sitt år om over. Og vi tar finnes det i andan at det hentan. Og vi ikke prøver å lære hebraisk og grekst, men God har givet en versjon og allhavnsmalig enda tøyarinnar som vi alt kunne lese til enska King James. Hon fullkommen.
Vi er aftur i Timotheusarbrøvnum. Fyrra Timotheus 4:6. Om du sette brøvernar og i endurminning om hese ting, ta erst du en gaur tænare Jesu Krist. Nørdur opp og i troar årenon, og av gauar doktrino. Hver at du hever nått. Om du minner brøvernar om hese tingene, det er viktige tingene som okkur langer er søgt. Det er ikke nekka nytt og okkur anna og okkur nytt streimur, så kvart du kjenner eller elskar vi god. Det som god ville vi skulle vite og akta, til giv vi okkur i Nýggja testamentet først og fremst, og i brøven Paulus her, og i allmenna brevet Jakobs, og brøven Petrus, og brøven Johannes her, og åpenberingene, og brevet Judas her. Til det. Nýggja testamentet, først og fremst, og så gjør vi gamla testamentet i ljósen av tog. Og så lærer vi til, vi gjør negvur tog som god sjálvur lærer og kastar ljós á, og ting som bara kunne spekulerast i, det kunne vi nevna for boifærande, men det er for at det gjør større lærer ur, og halda rastavner om. Og dreia alt falsk bort fra tog som vi øya lærer og do og halda. Halda. Sart du ikke vittlønns nu gjør her? Og så sier Jesus sjálvur at ta vi rus opp, ta skulle vi være anklen loik. Og ta skulle vi kvart giftast eller være givende gifto. Anklen loik. Og ta skulle vi kvart giftast eller være givende gifto. Det vil sige, og i opprasjene, ta vi ikke, som man sier, verur som giftast. Det vil sige, tjonabandi og alt det som det inneber ikke langer verløy her. Det vil sige, anklar, her vi ikke så. Og kanskje tog øyans heldur kinskøgn. Hoks om tevann løttu. Hvordan kunne det så øya bøtt med konen? Jeg kan merke at det så at sinner gods. Tar større risaner som var her. Sinner og Abba sinner Adams. Som søtten i tøyene ble kattleir sinner gods. Til det var så større. Det får ikke være morgen til. Til vi leser også den søtten at her var risar, det var risar alle stedene. Og man åpenbart så hever heimeren og en syndaflån vært helt arvise. Og det er vel, altså alle fossiler så som man finner, som kristne voisendamenn meta vera fra Arne syndaflån, det er alt dobbelt til trusjafør så størst. Det vil si alt er nægst større til at hjørne er mer mettande, og alt livde langere, alt er til at le av vattni og vast som hever varst hjørna fra de ultraviolette stralen. Og menneskene levde til 800 år, 1000 år. Det gjør det altså. Jeg var sikker at onker darwinister i gøt og sider. Fyra team. Gjev gætur etter tar sjálvun og etter doktrinune, halt fram og i tøymun. Tøymun kvar i tøymun tinkunun. Gjev gætur etter sjálvun og etter doktrinune, og det vil sija öllum tattunun og i doktrinune. Så vi at gjer hetta skal du frelsa bæði til sjálvan og tei som høyra det. Doktrinune. Hva er doktrino? Doktrino apostlana som stender i Gjerningen av apostlana 5:42. Ikke doktrinene til L.A. Marzulli.
Og hans læraren. Ta min her, sån här. Ja, ta min som lærer til her, ja. Det farlige er også til at du kan også støyde det av menn som kunne lære øyelig vel innenfor somme ting, men så er du falsklærere på i. Fem seitjan, let hør eldstar og stjøtna vel vera taldar tvøyfaldan høyur verdar, særlig at høyr og strevast og i årenon og doktrino. Strevast og i årenon og doktrino. Og hira brøvnen, Timotheus brøvnen og tidsbrevet er den sentrale det sentrale temaet til doktrina. Paulus vil avlegge hirane som han sett i Efesus og av Kretøy at helda lærerna, røyna og sentrala og at ikkje leta det høyla være avspåra. Og vi at gjera til så frelste der begge seg sjálvan og de som hørte der. Og han skulle passe på at ikkje løyva sommun å komme og lære fremmende lærer ut av mitto. Høyre det til? Chuck Missler, jeg løyde så angst glemsk, jeg skal bare jeg må lurt inn i høyden. Chuck Missler at han gamle som lærte at det her. Jeg halte ikke han lærte at det her om serpent seed, om sa jeg ikke armen, men han lærer nek om at det her om at risane var avkom til fallen og enklund. Nei. Men at fallen og enklar og satan kunne manipulere okkara gen eller få folk at gjera sinti spilt ting som avvirka, klauna og et eller annet til satanisk ting. Og de tingene hendur i det. Og klauna folk vid djaurun og nu er for å klippe i DNA og brøyta folk og alt det. Det er også satanisk. Det har mennesker slett lov til. Og at det kunne være ytterligere andar som djeva vysendamånen tann kunnløykan ved at inspirera der og læra der da. Og at det kunne ha gingi fyrir seg fyrir teatrikk vi. Men at ytterligere andar hava så, det tykker ikke. Tog at ur Jesu egna munne, ta vi rus opp, ta skulle vi være ankelen loik, og ta hverst i giftast vidt, eller vi givende gift, og ta vil si at vi er changeless. Ta vil si at vi reproduserer okken ikke ta. Anklar reproduserer seg ikke, tar evig skapningar, og i opprøsner likamnen er vi evig skapningar. Det vil si, østen ikke der framla ikke så. Du får ikke så alle østen. Du forstår ikke hva du må vi. Så sier han i 4 Timotheus 6, tror jeg, om onkur fralær i arvuse, og samtidig ikke fyrir høylnomen åren, enn ta åren vars Herre Jesu Krist, og fyrir doktrinene, som er samsvarende ved godlig løyga. Så onkur kommer her som lærer arvuse, han jottar ikke fyrir høylnomen åren, det som vi alltid har lært her, det som Paulus lærte, og som tar eldste her lærer det her, her kommer øynene, han skal alltid tråka hatta fram, og han rønner avspåra, og hans år samsvarer ikke vi år vars Herre Jesu Krist.
og for doktriner som samsvarende vid godel, så du, ta drever doktrina Krist og doktrina apostlarna, hun drever mot godelig løyga. Frukten større godelig løyge, ikke forderv. Og at blastempla og gautaka synd, og i navnen av kærløyga, og alt det. Og til det som hender, tar man teker kvinnelige prætikarer og lærere inn. Til kvinnan bleit, hon kjenslodriven, kjenslorigen, og hon held det hvis det føles godt, så det godt. Så han hastaur stendur vi her, og void ånds. Hastaur og void ånds. Men sjukur etter spurningen og årastrøyen, av hverjen kommer øvund, strøy, utskjeldaner, under ildgrunnar, renkvørger, åradrotter av mannen av spilten og hoen, og øya sører for sannløkene. Så kommer det tekjen her, som halte at vinningur godlig løgje. Hegen patje. Det halte at vinningur godlig løgje. Hvis du finner vinning, så har du Guds takka. At det likvid godlig løgje. Og den som ikke finner vinning enn, han er ikke Guds takka. Det vil si, hans fitt og ærlig og edlige mennesken her, hva feila dømon? Men hesen som kommer ur sin allmektige bilen for 800.000 her, han måste vira. Alvara. Så det hadde en spilt tankagång det her. Så sier han bare fram, fra slugen her til undan, trekk det fra dem, her var ikke vi der gjøre. Og det har vi Jesus gjort. Men godlig løgje vi nøgtsemme mykjel vinningur. Godlig løgje vi nøgtsemme. Godlig løgje liva godlige, og læra det nøgtsemme, være nøgtur og takksammer for det som du hever finnje. Det mykjel vinningur. Vinningur, sannur vinningur. Ævetrygjedømme, sannur visdømmer. Lærer du det godlig løyga og nøgtsemme, så du vunnet nekv, så du kommer lengt av løy. Du gradig og hevesjukur, så du totalt spiltur. Så vi førte ikke inn i henne heim, og det vurst at vi kunne ikke bære ut. Du fikk nætjen komst du inn, og nætjen førte du ut, du noen få år etter. Så legger du alt etter det. For det ikke vitt der. Og tar vi til å mat og klæje, til å lete man være nøgtar vidt her. Sørst du? Nøgtsomme. Hever du mat og klæje, lete man ta være nøgtar vidt her. Men tar som vilja være rujtjer, så er det en hjertaspurninger. Vilja være rujtjer. Fattla inn i frosting og snerro. Men du vel fyrir, du vel, og kommet høgt opp, og god, du gjev deg godt starv, og det ikke øye til hjärsta, men du kan vel signa tøyne, og du gavemildur, du elskar ikke disse pengene. Så er det ikke sjukur. Men til de som vilja, de som elskar det her, og søker det her, sjuka etter det, det er det eneste til livet fyrir. De fattler inn i frosting og snerro, og inn i mengar faveskulier, det vil si butslier, dummar, og skælier djinter. Det får alle mulige djinter. Lodumann i og sånne, sjukligheter, og at pastabrøv og spekulera og ditten datten, du er det omgående nøgter, som søtja menn i øyelegging og glætan, det kan øyelegge, du kan glætast av det, du kan fære etter høtten, du kan missa trunna av det. Du at allskuren til pening råden til alt ilt. Allskuren til pening råden til alt ilt. Som gjernast etter, altså gjernast etter peninge, der farne skøyver fra trunne.
Ja, så stod det ena fra utrunnet, men det er for skøyver. At du frafall her. Altså, det stender altså av søgene hvis du er røvdord å lese, altså. Til babsar, gjev meg kraft. Det er kraft, idioter. Det er kraft, idioter. Og falsklærere. Skammer deg av. Faren er skøyver fra trunnet. Og her var gata seg i jøkken ved mongon sorgon. Og han har akkurat sagt at dette søtter man i øyelegging og glætan. Perdition. Perdition er perdition. Det er glætan. Glætan er glætan. Og tar mistet trunna, så har drønna for åttana, men tar for skøyver til pengapinsar og pengababsar. Og det finnes alla sted i det. Det er bare pengar. Så sier han, men tu og godsmævur. Er du en godsmævur? Det vil jeg være. Fludje hesa luter. Et her, fludje et her. Ikke kjøs et her. Og fylg etter rattvise. Godlig løyga. Han nevnte jo overast her, godlig løyga vi nøgt som i misjevinningur. Søk etter godlig løyga. Trygv, kærløyga, tolmøv, ei mukt. Strøy hit gaua truar strøy, legg halt og evet luiv. Strøy hit gaua truar strøy, det er strøy, det er truar strøy. Øysen det at varvøyda trunna er strøy. Det er ikke her vi sagt at vi de fleste av verskon, men varvøyda trunna røyna og at vita og så at hon er ikke branklast, ikke for å leie. Paulus sier da også at i 2. Timotheus 4:6, jeg har barst en gavn bardeia, jeg har fullført skøymut, jeg har varvøyt trunna. Og det er ikke automatisk at du varvøyt trunna. Da han sier at han har varvøyt trunna, så har han varvøyt trunna. Og da det stender her at vi må strøye at det gav at troar strøye, så er tryggven og strøy som vi må strøye. Og så kan man ikke bare rora folkesvavn og si at er du bergavur og sikker til å finne det, så kan du ikke missa det, og du er pura, altså du kan det ikke, bla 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 bla. Så fører vi til 2. Timotheus 8:13. Halt fast til snie og høylen om åren, som du har hørt av mer, uttrykk og kærløyga, som er i Kristi Jesus. Halt fast til snie og åren. Ja, til tantalan, læran og alt. Akkurat så løyes. Nei, det er ikke brøyt det her. Nei, det var ikke så. Det var så. Vi halda fast vid hetta. Vi skulle ikke være sjuka til brøyting. Hva skal stende i Salma 15? Om han som slipper å byggva av Sion vid herran. At han brøyter ikke. Ja. Herre, hvor skal dvølja ut unna tabernakle? Hvor skal bygg ut unna høyle hedje? Han er gongur røyelja og virkar rettvis og talar sannløgane sin hjärsta. Han er ikke bakbøyder vid sin tungo, eller gjer ilt vid sin nasta, eller teker opp anna briksland med sin nasta. Og i hvers eggsjøn en ønskelig personer er vannvirdur, og han høyrar tar som øktast herran. Han er svør til sin egna skea, og brøyter ikke. Changeth not. Han lovar og han heldt det. Heldt det.
Så sier han atter her i 4 Timotheus 6:20. Som sommer som jatta farne skøyver vi vujande trunne. Farne skøyver vi vujande trunne. Han tar så om som har li skipbrot av trunne. Ja. Og til lesa da, og til sier at dette blir til. Hva skal man kalla det? Det tar man dumb on purpose, ja? Så er det Timotheus 2:2, og de tenker du har hørst av mer med mange vittner, de som må lyde til trofast og mannen til, som skulle være føre for å lære andre øysene. Paulus lærte Timotheus lærte menn, og tar skulle standa som lærere og lære andre. Paulus, Timotheus, menn, lære andre. Alt menn. Hvis du dår å lese. Men hvis du spyrst Jekvann Zakariasen, så det ikke det. Nei. At det slett ikke det. Og så kan han øydas for en som dår at utledja Guds ord, når han dår å rønja Guds ord. Respekt, ångar respekt, han stinkar som jeg var ikke kvært. Han slukur, stinkar. Men du skal bare heva rødt og blampen i halsen og være rævlig på tidsen. Så er du, prestene heva sutt, du har en prest tåsa, og han så, han gikk ikke skje og lært det her. Og så babsa prætike mennene, jeg vet ikke hvordan, men det er det samme. Og ljauer han som at her, og hever seg egen, tås, gjer seg sånn her, så okej, så folk akkurat som hundar, du vet. De färd han tåsar, han lever så, og så kommer det bara kjostøyre derfra, og så lustar det gløy på ætlun, utan hoksa. Sett jeg heldre og lest under Bibel. Ikke? Halleluja. Så er det Timotheus 3:14. Men halt du fram og ta tingene du har lært, og vår en sannførder om. Vitandi av hverjum du har lært teg. Det var jo av Paulus. Og at du fra badni av hever kjent dine høyla av skrifter, som føra for å gjøre til vysan til frelso, og jøgnen trygg som av Kristi Jesus. Han fra badni av kjent dine høyla av skrifter. Han ikke opprunnet han rit. Han kopi av skriftene. Timotheus. Og så sier Paulus vågjere, all skrift given vi uiblåster av gode, og nyttelig til doktrino, til urettasetting, til rettløying, til undervisning og rettvise. For godsmævren må være fullkommen, fullt utgjørder et ødlun gauun verskun. Tjei ting å gjøre. Alt skrift givet vi utblåster av gode, og nyttelig til doktrino, til rettasetting, til rettløying, til undervisning og rettvise, for godsmævren må være fullkommen, fullt utgjørder et ødlun gauun verskun. Tjei. Fyra tvei, prætika åre, ver tilbyggven ut hui, og i autui, og rattasett, harsta, formena vi allar lengmeu, og doktrino. Hva er det? Det som han har sagt her, til læran. Ongar fremmandare, men amen, hva er det?
Og hvordan retta setter man? Det er immun til det som man langt har lært. Og formena til at minnes til, halde det til det som er lært ved Guds året. Så den Timotheus 4, 16. Men Herren stod tja meg og styrste meg, til tess at vi mer skulle prætikanen være til fullnær kjent, og at alle høytingane skulle høyra. Og jeg var fri av ut ur leivunar munne. Halleluja. Jeg var fri av ut ur leivunar munne. Og Herren skal fria meg ut fra hverjun ytlom verskje, og vil varvaita meg, så hatt han sær alit av Herren. Han løyt seg opp til Herren og høylen hjärsta, han er ikke med til Herren, og han er ikke slakkur i trunni, han varvaiter trunna. Han sier det her, jeg har varvait trunna. Så kan du si, ja, men det var vi halde andan ui hånden, og halde anden gjør det, men halde anden gjør det ikke imot du vilja. Du måst vilja. Halleluja. Og vil varvaita meg til sitt himmelska kongadømme, honom vil durt alder og æver. Amen. Halleluja. Amen.